President. Arbeidet med kommunereforma har jo gått frå gale til verre til kaos. Høgre-FRP-regjeringa med kommunalministeren i spissen og fylkesmenn som lojale våpendragarar opptrer respektløst overfor folkevalde i kommunane. Du kan sjå på tidslinja. Først var 1. juli 2016 absolutt, så var det flyttet til hausten, så til jul, og så nå ser vi at etter regjeringa lagt fram, så fortsetter ein råkjøyre ute i kommunane i godt samspel med fylkesmenn og NIVI Analyse, som er òg ein viktig støttespelar. Embetsmannsstaten er på veg at ende med Høgre i regjering. Fylkesmannen i Sogn og Fjordane har med sine ymse faglege tilrøyngar tegna nye kommunekart som spriker i alle retningar, overlappar kvarandre og stemmer dårleg med terrenget. I Bremanger er folk imot sammenslåing, kommunestyret imot sammenslåing. Det har vært en hasteinnkalla til eit telefonmøte der ein får vite at fylkesmannen vil tilrå sammenslåing med Vågsøy og Flora, og mellom dei to er det altså over to timers reisetid og ferje. Hva slags funksjonell kommune får du med dette? Hvorfor presser statsråden fylkesmannen i Sogn og Fjordane til å overkjøre lokale folkestyre for å skape en kommune med så dårlig infrastruktur? President, la meg bare kort minne om at fylkesmennene de opererer med bakgrunn i føringer gitt av Stortinget. Stortinget er landets øverste folkevalgte organ, og fylkesmennene de har fått sine føringer av meg med bakgrunn i vedtak som er gjort i Stortinget. Så president, fylkesmennene de har god lokalkunnskap, de følger godt opp, og jeg synes vi heller som nasjonale politikere skal gi honnør til alle de lokalpolitikere fra alle partier som har gått med kommunereformen. Det er om lag 20 Senterpartiordførere som nå bygger ny kommune. Og de gjør jo ikke det fordi at de vil sentralisere. De gjør det fordi at de vil skape bedre tjenester til sine innbyggere. De vil styrke lokaldemokratiet. Og alternativet til sterkere kommuner, det er sentralisering. Det er statlig overstyring. Det er mer statlig detaljstyring. Så president, vi som er glad i lokaldemokratiet, vi bør være for sterke kommuner. Og jeg er glad for at det er mange senterpartiordførere som er med på det laget.